Så jeg er sikker på at en god del av dere har savnet Seidebjørn. Uansett, hjertelig velkommen tilbake til kanalen. Mitt navn er Fredrik. Det er utrolig godt å ha deg tilbake. I dag skal vi ta og starte videoen med å åpne ekstremt mange legendariske lamaer. Det er nesten bare enklo, det er helt sinnssykt. Og så skal vi ta og fortsette på questen som vi har i på plankton. Jeg gleder meg veldig masse til dere her. Håper at du gjør det. Håper vi klarer å nå 1000 likes på videoen her. Så får du kose deg masse i videoen. Så som dere ser, så har det kommet altså veldig langt siden sist gang. Jeg har fortsatt her i Plankton på quest page nummer 3. Og nå har jeg et oppdrag, eller et main quest som heter See Yourself Out. Men før jeg starter det, så skal jeg ta og gå inn på loot her. For jeg har 10 legendary troll stash lamas. Så jeg tenkte å ta og åpne og... Det er tre sånne baller. Skjer øverst til høyre her. Let's go, sier jeg bare. Let's go. Ok. Open all. Let's go. Kjører på. Don't fear the reaper. Du sier den her, så kommer vi til å si den her. Kabang! Hva får vi da? Hva får vi? Ok. Litt spennende. Får vi kanskje noe litt enn bedre, noe episk? Ja da, vet du. Den her fikk faktisk noe episk. Kjempebra, en defender. En survivor, mener jeg. Ikke en defender, en survivor. Jeg vil veldig gjerne ha noe legendary, kjenner jeg. Ok, det er ikke noe vi spoler den ifram. Ikke noe spennende. Nei, det var ikke noe spennende der. Nå, vet du. Let's go, boy. Let's go. Tar du charge et ekstra. Bam! Nei! Vi fortsatt bare samme gamle. Fikk en... Ok, fikk en blå en. Det er kjempefint. Vi får ikke noe bedre. Veldig skuffet den lamaen her, ass. Der, vet du. Nå snakker vi. Åh, det var jo brett og varme der. Nå snakker vi. Kabam! Åh, den er legendary. Den er legendary. Ok. Let's go! Hva får vi? Hva får vi fra den legendary lamaen her? Vi får noe blått, vi får to blått, vi får tre blå ting. Der vet du, der fikk vi en episk survivor, en doktor. Hva får vi som er legendary? Hva får vi som er legendary? Nå kan vi velge. Åh, jeg digger når jeg kan velge, ass. Jeg elsker det. Ok, vi kan ta Epic Assault Cinematic, eller Epic Sniper. Jeg er litt redan usikker på hva jeg ønsker vel, men jeg tror jeg går for Epic Assault Rifle, en AR. Jeg tror vi trenger det. Ah, ok. Jeg har aldri hørt om det før eller skjedd, men den er grei. Vi fikk et sverd, og det eneste, i forhold til, jep, vi fikk en sniper, kjempe. Kjempebra. Den er sølv, en gull. Den er gull, enda en gull lama. Ah, jeg digger det her, ass, jeg digger det her. Det er blått, det er en copper breacher, det er en episk en, da får vi valg funksjon. Hvem kan vi ta og velge mellom? Sverd, eller, jeg vil ha den der. Den så bare helt bad, skikkelig badass ut. Ok. Jeg trodde det var litt mer bedre sånn der, men det går fint. Det var råtøff. Survivor, let's go. Jeg er bare spinn på legendary. Oh! God damn! Den der trodde jeg har fått til her. Copper target. Ok. Fett, ass. Fett. Kult. Gabam, boy! Åh, silver. Gabam! Åh, den er gull. Den er gull. Gabam! Let's go, se bare. Vi spoler litt randet frem. Vi får bruke å få blått, og så får vi en episk, og så får vi en valgmulighet. Det er kjempedigg, jeg elsker å på en måte velge denne her selv. Episk shotgun eller assault rifle. Jeg har egentlig veldig bra shotgun, ass. Jeg savner litt mer ARA, egentlig. Hva får vi på den her, da? Ok, den har vi for å, faktisk. Så da kan vi ta og bytte den der. Men nå får vi enda valgmulighet. Jeg digger det her, ass. Sniper i pistol. Jeg tror jeg vil ha en sniper her, ass. Gi meg noe good, da. Åh, enda varmbrøt. Åh, vi kan velge. Den her fikk jeg natt opp i legendary. Da kan jeg ta den der Scope Deadeye. Elskverdig, ass. Come on, boy. Ok. Copper Huskleaver. Oil for Legendary Survivor. Altså, det er... Jeg vet ikke helt, men jeg synes det er ganske bra loot, ass. Jeg digger det her. Silver. Også har vi gull. Vi har legendary. Bam, boy. Bam. Ting skjer, ass. Jeg digger at vi får så mye bra av dere her. Jeg synes det her er kjempeartig. Sniper shotgun. Nå tar jeg shotgun i runden her, ass. Nå har jeg tatt sniper. Ok, vi får velge mellom. Copper Templar eller Copper Bearcoat. Jeg fikk jo den der legendary. Som heter noe Copper Jigsaw eller sånt, så derfor tar jeg Templar. Da tar jeg den. Heftig, ass. Heftig. Spørsmålet nå, er hva er det egentlig vi kommer til å få i Legendary? Åh, vi kan velge! Legendary Lead Survivor, eller Melee... Lead Survivor, enkelt og greit. Jeg savner med Legendaries. Jeg gjør det, i Survivors i alle fall. Fortsett flere lama igjen. Det var bare så vidt startet, så det er helt sjukt.
Vi spoler frem starten her nå. Nå får vi hvertfall vei mellom episk, noe som vi er vanlig for. Så vi bruker som regel å få 2-3 blå eller pluss i starten, så får vi noen episke, og så går vi av med godsakeren til slutt. Uff, den copper bondshatteren der, den så seriøst livsfarlig ut, ass. God damn, boy! Den ser crazy skummel ut, da. Og her. Jeg elsker å velge, ass. Jeg elsker å velge pistol eller shotgun. Jeg vil ha pistol, jeg har shotgun. Har god del av dem. Men hva får vi? Dragons, copper space invader, den har jeg ikke. Jeg fikk den copper dragon heralden i sted. Nå får jeg en 7 pistol, ass. Pistol, assault rifle. Åh, gi meg noe bra på assault rifle, da. Gi meg det. Vær snill, gi meg en suppress til noe sånt der. Det har vært så kult. Copper ranger er death ray. Den der er en vegun, da. Jeg kan ta den der. Jeg kan gjøre det. Jeg er ikke så veldig lyst på den kopperen, egentlig. Men jeg kan ta den her som den vegun. Det er noen monsterer som jeg bare sinnssykt oppe å bruke mot. Nå er det seriøst, nå er det vanlig for meg å få en legendary, ass. Legendary lama. Jeg gikk rett over til legendaries. Åh, jeg fikk en mythic. Åh, en legendary. Copper's farmer. Kom igjen nå da. Jeg sier ikke etter noe helt sjukt. Spear som jeg fikk, det tror jeg ikke jeg har faktisk. Jeg tror ikke jeg har noen spear. Jeg er ikke helt sikker på hva man bruker det, eller man kan ta og kaste dem heller. Der fikk vi faktisk en hero, en Sergeant Jonesy. Copper Razor Wire. Den er level 15, den kan jeg faktisk ha brukt, for jeg har en legendary av Copper Razor Wire. Shotgun. Nei, men jeg sniper med da. Jeg vil ha sniperen. Oi, den var fancy da. Den var sjukt fancy. Og så Legendary, så det beste. Legendary som jeg fikk, den tar vi. Enkelt og greit. Oho, se på pistolen der da. Se på den koppelmonsen der da. Den der er crazy farlig, men den må være i power level 20 for å få den. Og det er jo ikke da. Copper Slice and Dice, Copper Stabbers. Jeg tror jeg har den Slice and Dice'en for før, ass. Jeg tror det. Men jeg velger i alle fall den her. Nei, her har vi selvfølgelig en smålemmene. Jeg får jo masse bare grått, veldig mye kjedelige ting, ting som jeg egentlig ikke trenger. Det er ting som kan egentlig resirkuleres, egentlig. Enkelt og greit. Det er bare ødelegger dem, og så bare liksom få dem vekk. Men vi kjører alt på, vi skal ta og fight the storm. Vi skal da ta oss og finne Atlasen. Og så skal vi ta og protect den, og så skal vi ta da og gå av med seieren, forhåpentligvis. Jeg gleder meg veldig, veldig masse til å spille det her nå. Vi skal se på hvordan det i alle fall går. Jeg gleder meg. Jeg tror det kommer til å bli veldig vanskelig med tanke på at det er nesten i 30 power level, noe som er helt sjukt. Men jeg tror det skal gå fint. Skal vi se om det er ikke så veldig mange utrustning på mappet her nå. Jeg ser at det er en survivor. Jeg kan ta av enkeltritt og bare hoppe på brettet mitt, så kan jeg se om jeg finner atlasen. Skal vi se om vi finner en plass. Som regel, så tror jeg, så bruker jeg atlasen å være oppe i hjørnet her, sånn. Kan godt være det, Phil. Og det hadde jeg. Den var ikke oppi her. Så jeg vil si at da er den mest sannsynlig helt nederst til høyre der. Beklager, men jeg tror ikke faktisk vi skulle ta og fighte noe Atlas. Det var bare loading screen. Jeg trodde det var sånn at på en måte når det står i loading screen at vi på en måte skal fighte Atlas, så blir det sånn, men det var det tydeligvis ikke. Ja, men i hvert fall, da kan vi ta joiner fighten her da. Jeg skal ta ut meg alene da. Så fort og frem til at jeg får litt annet. Oi, au. Jeg trenger litt rannet. Altså, jeg putter litt liksom. Ei, au. Ja. Jeg skjønner dere har veldig lyst på å ta meg ut. Det skjønner jeg så absolutt. Men jeg trenger bare litt annet emosjon, ok? Jeg har fortsatt kommet meg vekk, eller bra? Ja, jeg skjønner. Hvor har vi zombiesen den da? Nei, jeg skadet alt for lite fra den avstanden her. Jeg må ha noe bedre. Kanskje jeg kan ta oss og bruke den her, for eksempel. Den trenger ikke å ha nytt av.
Det er jo egentlig en vokkelunch, da. Det som er tatt med av det. Den er skadet ganske mye. Oi. Og det er faktisk veldig ivrig at det skader så mye, også. Det er 2000 gram. Smak på det grømmene. Ikke bare det, men smak på alt det jeg har. Alt det her av eksplosivs. Jeg har jo egentlig ingen sjanse mot dem her, ass. Au. Det er han tilbake med, og jeg er nok til han, faktisk. Jeg ble faktisk lukkende. Jeg hadde ikke en sjanse i havet mot han der. Ok, så dem i alle fall, dem har jo gjort ting uten meg. Jeg har nå, altså, nå gikk jeg på en måte jeg stoler på å ta ut den der selv, men det fungerte jo ikke i et sekund heller. Her er noe Blue Glow Siphon som er på prøve. Hjelpa, kompis, hjelpa, hjelpa. Oi. I alle øyne vårt, er du han da? Oi, sorry, det var ikke meningen. Her har vi en. Herlig. Der får vi få prøvd å defende den så godt du kan. Så godt jeg kan hjelpe han. Så bytter vi den her. Kjente den der. Den skade forhåpentligvis litt brenner mer enn det her, ass. Oi, du, her er folk, da. Her er folk. Hallo? Åja. Sorry, det er jeg som er styringen. Det er jeg som forårsaker det. Beklager. Men jeg tror den her skader egentlig veldig masse, ass. 480, liksom på 1000 så har vi den her ledd-heavy. Kan sjekke om den her skader, da. Den heavy barrelen der. Den typen her, da. 600. Den skader litt mer, ass. Den gjør det. Den gjør det, ja. Går litt ned fortere å skade med den, nå. Åh, det er vanskelig, ass. Finner seg bare enkelt til det med pyjengsene. Dette er ikke respektert, gutta. Hæ? Gutta er krutt. Se her i ødelegget. Det er ikke lov. Det er ikke lov. Oh, enda siste. Altså, jeg har jo ikke en underskjønn, vet du. Det er som er så trist. Kom igjen. Jeg skal ikke få lov til det. Sjekk litt hver igjen. Nå setter tre opp igjen. Det er ingen inn. Sorry, sorry, sorry. Men jeg er en destroyer of hope, for å si det sånn. Jeg må bare prøve å få ut alle dem som ikke er velkomne her, ass. Kjære. Jeg håper at mine er jo generelt ikke bra nok, vet du. Nei, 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 skjer ikke, skjer ikke, skjer ikke, skjer ikke. Han åpner jo så mye, han er det fyren her, vet du. Åh, han er bare åpnet, vet du. Sånn, så er de litt enig med å komme seg gjennom. Enn det er svakere igjen som er her. Nei, kom hit da! Nei, kom hit da! Åh, ok, den her må vi seriøst få ut, ass, den her må vi seriøst få ut. Den er kjent å ødelegge den. Jeg kødde ikke. Den er kjent å bare ruine hele driten. Ikke er bra. Ikke er bra i det hele tatt. Nei, jeg må offre meg, ass. Jeg offrer meg seriøst for det her. Det kan skje at det her er jo ikke bra i sekund, heller. Men det går jo helt crazy. Åh, men jeg klarte det heldigvis ikke, da. Jeg ser ut at jeg kjenner svetten i ring, ass. Jeg kjenner seriøst svetten i ring. Fy flate. Helt sjukt, ass. Helt crazy. Nei, det her var vilt. Det her var seriøst helt sjukt vilt. Men det var artig, ass. Det var sjukt artig. Det var veldig, veldig artig å gjøre det her. Atlas Edving. Nei! Beklager. Vi må gjøre det der før, og så kan vi ta ut Atlaset. Ok, så det er sånn det, ja. Og det skal vi ta og defende i 8 minutter. Ok, kjempeartig. Det er kult. Altså, dere basedesignet. Jeg er ikke så veldig enig med det, ass. Jeg synes ikke dere basedesignet... Gutta, da!
Her er det ikke bra. Skjer det der. Destruction. Oh shit. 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 Han går, vet du. Han går. Han går. Han går. Jeg regner med at jeg skader noe helt vederskyggelig også. Ok. Han er krevet fighten her. Så ikke den, eller? Så ikke den der? Jeg bare smekker sånn avskjoldet. Ok. Men nå begynner jeg å bli seriøs spillet her, ass. Kan jeg plasse den her, da? Det kan jeg heller ikke. Plasse den her må vel gå fint, tenker jeg. Herlig, du fikk den ut. En ting som jeg har veldig lyst på nå, hvis den ikke er ødelagt, er den... Den der, den har jeg veldig lyst på, men vi mangler fortsatt Rusty Mechanical Parts. Men vi har den her, da. Vi kan ta prøve den her. Se her, da. Den her fikk jeg faktisk i Legendary. Ok. Den her er rask. Den her er sjukt rask. Oi, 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 oi. Shit. Er det en turret da? Det er en sånn... fy flate. Det er en boss, det er en boss, det er en boss, det er en boss. Er det også noe? Nei. Hvis alle sammen er noe, så døver alle sammen. Come on, help me boys, help me boys, help me boys. Nydelig. Takk. Nå tar vi denne sammen, altså. Nå tar vi denne sammen. Det er han der som skader så sinnssykt masse. Yes, vi fikk igjen. Og jeg fikk masse stash, ass. Masse, masse stash. Og så er det høy med husks igjen. Det er ikke småttere, altså. Det er virkelig ikke småttere. Så da, folkens, da er det 30 sekunder igjen. Til vi ender appplassen her. Fy flate, Kai. Alle har vært våpen av han der, da. Ok, det er faktisk veldig, veldig vildt for våpen av han. Når dere ser, så er det veldig mange husk som er igjen. Vi har rundt 10 sekunder igjen. Men nei, seriøst, han der bruker jo så mye at det er helt vildt, egentlig, på god lille sterk salve. Han er her også. Her er på, ok. Jeg tilter meg bare litt oppmerksomhet. Helt tek jeg bam! Eliminert! Ha det bra, sier jeg bare. Enkelt og greit, eliminert, og alle sammen danse. Likes to party, likes to party, victory, vi knuste alle sammen, det var enkelt. Hvis i alle fall du også digget videoen, så gjerne legger en stor tommel opp, gjerne legger en kommentar i kommentarfeltet om du ønsker mer. Da har jeg blitt veldig, veldig glad for at digget og spillet sin bølge blir siden til dere. Du kan få ta og abonner på talen hvis du ikke gjelder før, og så får du også ta og ha en fantastisk fin dag videre, og snakke selvfølgelig til en senere lønning, ok? Hallo.